Jeg kom jo første gang I 2009 som en 10-modell. Nå lanserer vi ny 2017-modell. I dag har vi med oss Panamera Turbo. Kommer I første gang nå I tre varianter. En turboutgave, V8 550 hester. En 4S 6-cylindra på 440 hester. Og så har vi en dieselutgave med V8-er. Så kommer det snart en hybrid. Det jo hybriden vi ser frem til skal komme, for den tror vi selger bra. Vi har allerede forhåndsolgt hele neste års produksjon, så vi har nå bedt om flere biler. Den som står her I dag, det jo en turbo. Så med utstyr, vi har forhåndsolgt 7 biler. De ligger mellom 2,7 og 3 millioner alle sammen. Her har vi da C63S AMG. Som et råskinn og råskinnet I C-klassefamilien. Denne har en 4 liter V8 på 510 hester som sender kreftene til bakhjulene og dette en rå kjøreopplevelse. Den krever sin mann. Her må man tenke seg om en eller to ganger før man trapper ned gassen. S, det betyr at det verstingutgaven av den. Det har den litt høyere effekt. Den har også differensial brems bak, egen race mode I bilen. Og så har den da aktive motorfester som hjelper med å stramme forskjellige sider etter hvert som man gir gass eller kjører gjennom sving. Det må vi ha. Det må vi ha, det viktig. Ja. Har du kjørt den? Den har vi kjørt, ja. Fortell litt om opplevelsen. Jaguar 550 hester, firehjulstrekk, noe som få har. Lydbilde, kjøreglede, helt unikt. Dette vel det som du kan kalle den optimale guttedrøm. Og samtidig som du kan bruke den om vinteren, har firehjulstrekk og det som trengs her I Bergen. Bilen bygget I aluminium, han lett, han bygget for fart, han bygget for å kjøre på banen, så dette vel noe som jeg har lyst til å invitere dere I så på å være med på Rudskogen til våren. Formålet med denne messen vise oss frem, vise bredden på det vi har, vise nye modeller. Vi snakker også om biler som drømmebiler. Det også litt vidt. Bil skal være gøy. Bil lidenskap for mange, og derfor har vi med oss biler som kanskje ikke selges, men som vises og viser også mangfoldet I de forskjellige produktene vi har. Vi har vært med det tredje året vi med nå. Nå har det blitt ordentlig stort. Veldig gøy å se at bokstavlig talt alle sammen med. Så veldig bra. Mye folk. Vi kommer garantert igjen. Jeg har en lignende med at en Toyota Hilux. Den litt tøffere. Den litt... ja, den faktisk da. Den litt større. Så ny.